Komm doch her! Ach, nimm mal Platz hier, damit sie nicht verfehlt sind. Var det bra? Ja, det går bra. Ja. Du har gjort det før? Nei. Men det var... en gang må det være første. Ja. Men jeg ville gått og skiftet skjorte nå, det var det deg. Kanskje jeg gjør det? Ja. Det trengte jeg. Nei takk. Å, herregud. Det var deilig. Våt og kald. Jeg tror jeg må en tur på det galt. Det er ikke meg. Jeg lagt i våt og galt. Vi skal se oss sammen. Jeg skal se oss sammen. Det er
Førstereisjente. Du er jo ikke førstereisjente, ikke det når du med samer du kjøper bord? Jeg tykker også at det borde være det. Ja. Jeg tror at det har noe med at vi er her. Ja, ok. Ja. Men, de skal få igjen. Ja, de skal få igjen. De skal få igjen. Vi må pønske ut dere. Ja. Vi må tenke på dere. Ok, you're getting my water. Vi holder mer vann, så ikke være redd. Det er på toppen som kan bli drøtt. Yeah, it's enough. You have to find a way to keep it together, so don't worry. Okay, who beat them in? Yeah. Yeah. Er det veldig gjennom sykling i det snøpet? Nei. Jeg orker ikke å se. Neida. Du er en av oss. Ja, takk skal du ha. Nemlig. Ja. Ja, sant? Det kunne vært en verre dag. Det kunne vært langt verre. Sant? Det er jo varm sol og... Ja. I det hele tatt. Ja. Ok, well, I can just tell you a little bit more what's going to happen this evening. 20 meter høy kabelnattsel. I kveld så skal vi seile inn i Trollfjorden, cirka 14:30. Og da håper vi at alle er ute på dekk. Tonight, this evening, we are going to sail into a Trollfjord. And we do hope that you will all be outside on deck then, 11:30. Heute Abend werden wir in Trollfjord reinfahren. Wir hoffen, dass ich dann draußen bin. Weil das ist wunderschön. Ja, wir haben noch eine Freundin. Endelig! Endelig noen som har riktig antrekk. Disse må jo være proffe i å bli døpt. Er det litt nass? Å, en klein wenig. Ja, ja. Oh yeah, we have the water here, and then we got the drink for the day already. I haven't shown that mother here. She didn't deny. Oh, I'm even eating some new. Endelig noen som hadde rett antrekk, ja. Endelig noen som hadde rett antrekk, synes jeg. Jeg tror jeg skal ha badedrakt neste gang. Oh, yeah. I'll be baptized. Hold my glasses. I can. You can hold my glasses. Yes. And hold my drink. Okay. Right. Let's go for it. Yeah.
We have a lot of work now, so he did it a lot. Where are you from? England. And you looked as though you enjoyed it. It has to be done. It has to be done. We do what has to be done. Cheers. How was it? Did you like it? Yeah, just fresh, but that's okay. You're not survived. Yeah, I will survive, yeah. Okay. Jeg lurer på om dette her er høydepunktet for deg på turen. Absolutt. Finns det noe mer morsomt enn dette her? Jeg vet ikke. Jeg føler det var litt vel vått og kaldt, men jeg skal ikke klage, for at været kunne jo vært så mye verre. Absolutt, men vi må jo benytte sjansen på å få døpt de som fortjener det. Så gratulerer, du en av vinnerne. Takk for det. Men er det liksom like mye styr hver gang, eller er det litt spesielt her og nå? For å si det sånn, på sommersesongen så kan det være like mye vann hver eneste gang. Og jeg står jo med litt angst i nå om jeg får en bøtte vann over huden når som helst. Det kan skje. Men på vinteren så er det naturligvis litt mindre vannmengde, for da er det iskaldt. Men vi har dåpen da også, her ute på dekk. Men hvis det er noen som har oppført seg litt brautet ombord eller et eller annet sånt, får de litt igjen her? Ja, ingen vet hva Kong Neptun gjør, så mulighetene er mange. Hva er neste høydepunkt for deg nå da? Neste, det store høydepunktet, det Trollfjorden 11:30 i kveld. Ja, det vil si vi skal møte en sydgående hurtigrøte 7:45 i kveld, og da er det vinking igjen på fullt. Så det er det neste største da.
For dette med vinkekonkurranse mellom hurtigrutene, det har vi skjønt er skikkelig seriøse greier. Absolutt. Det er vinking, og det er den beste båten vinner. Men vi lader opp på veien mot nord, og siste havna, der vi møter en hurtigrute som dere er med, da skal vi ta skikkelig av. Og det er i Berlevåg. Det er i Berlevåg. Så følg med, følg med. I dag er vi enda. Ja, det skal bli spennende. Og Nordkapp, de skal vente seg skikkelig i Berlevåg, altså.
Vi er på vei ut i Vestfjorden med Hurtigruten. For nettopp Hurtigruten var den direkte årsaken til at flere nye fyr ble bygget nordover fra Bodø for ca. 100 år siden. På vei ut Landegodfjorden passerer vi først det vesle innseilingsfyret på Bjørnøy. Her justerer styrmannen kursen i det han får et av de mest kjente fyrene i Vestfjorden i sikte. Et fyr som ble bygget i 1902 etter flere søknader fra losene på Hurtigruten. Landegod er et av de kjente fyrene, vil jeg tro, sånn for det er mange som har som vet om Landegod, om ikke akkurat hvor det er hen, så de har snakket om det. Ja. Det er jo et seilingsmerke over Vestfjorden som, som vi ser på lang avstand. Du, fyrene her i Vestfjorden, er de i aktiv bruk her ombord? Jobber dere nå ut fra fyrene når det blir mørkt? Ja, altså, vi bruker dem også. Som en, det er noe som heter at du skal ikke bruke bare ett system for å fastsette posisjonen. Så vi bruker de referansene vi har. Både elektroniske kart, vi har radaren, så vi måler avstanden og tar pellingen med. Og vi ser at vi er i rette sektoren på løktøy og fyr. Dere kan gjøre så det? Så de brukes, og seilasen er lagt opp etter det. Og det blikket at elektronikken ramler ut, det kan jo skje. Elektronikk er elektronikk, så da må vi kunne ta over på manuelle systemet en gang. Så fyrene har rett og slett en ja, betydning for en sånn trafikk som dere har sett? Ja, det har de helt klart. Fra Landegod setter vi kursen mot Lofoten og de fyrene som ble bygget for Lofotfiske, mens turistene nyter den fantastiske utsikten i det fine været. Hvordan med alle de turistene dere har her ombord? Fyr har jo blitt en litt sånn der symbolting langs kysten rundt omkring i hele Europa. Er de opptatt av det? Står de her og fotograferer når dere passerer? Ja, det er veldig mange som er opptatt av fyrene, og vi annonserer jo de mest kjente fyrene sånn at de, når vi passerer. Sånn at passasjerene får anledning til å ut og se, så i god tid, da, for det er mange som er ute med kamera. Og... Ja, akkurat. Hva er det neste vi har kurs mot nå? Nei, nå går vi nå rett over til Stamsund, og så vil vi jo få Moholmen stå med Henningsvær, da, på tur mellom Svolvær og Henningsvær. Ja. Og inn til Svolvær, så får vi Skråvampyr. Ja, Skråvampyr vil du også. Ja, riktig. Det var allerede i 1855 man innså at dette havområdet, som kalles Skreiens fødestue, trengte fyrbelysning. Og det ble umiddelbart satt i gang bygging ved innseilingen til Skrova. Denne store stasjonen her på Saltværholmen kom imidlertid ikke opp før 70 år senere, som en del av den totale fyrstrukturen i Vestfjorden. Fra Skrova-fyren legger vi ut på en liten fyrsafari i områdene sør for Svolvær. Først passerer vi Moholmen fyr. Tidligere stod det et stort støpejernstårn her, på den vesle holmen. Men Moholmens betydning ble redusert utover på 1900-tallet, og avfolket for over 30 år siden. Fra Moholmen drar vi videre mot fiskeværet på Skrova, hvor en gammel grunnmur bak innseilingsløkten røper at her startet fyrutbyggingen i Nord-Norge. Her sto nemlig det såkalte fiskefyret på Skrova, som ble bygget i 1856. Lofotens aller første fiskefyr. Fra Skrova har jeg tatt turen til Barøy fyr, sammen med losholdermann Andor Antonsen. Alt er ordentlig. Det er skikkelig dimensjonert. Ja, det er skikkelig stødig. Fyret på Barøy er et typisk ledfyr for skipsleden inn Ofotfjorden. Og det ble bygget til en helt spesiell trafikk. Det var jo satt i drift da i 1903, og det var jo samtidig med at malmtrafikken startet fra Narvik. Akkurat. Så det var nok det som var argumentet for å bygge det her fyret. Det var nok malmtrafikken. I og med at det var et fyr på andre siden som alt var i drift. Så det... Ja, det er et viktig fyr fremdeles? Ja, jeg tror det. Ja. Det brukes. Ja. Det gjør jo det. Og det meldes når det slukner, så får vi melding ganske kjapt. Så det brukes nok. Det gjør det.
Ja, da har jeg kommet til land på en av de eldste, største og viktigste fyrstasjonene her i Vestfjorden. Tranøy fyr. Planlagt allerede midt på 1800-tallet og etablert her på den vesle Holmen i 1860-årene. Fyret her på Tranøy har gjennomgått mange og store utbygginger. Blant annet har fyrtårnet her kommet over fjorden, ble revet borte på Moholmen ved Kavelvåg og satt opp igjen her på Tranøy i sin tid. Fyret her på Tranøy er for lengst avfolket, og en skulle tro at det sto her øde og forlatt. Men det er litt liv og røre over broen her borte fremdeles. Tranøy er også losstasjon for indre del av Vestfjorden, og båtene som skal til Narvik tar gjerne los her ved fyret. Her går sjølvaste Åskereia. Kjem frøsene inn fra hav, står fyrtårnet trygt i leia og veier ulykka av. For hver en forvilla skute er ljosplenken i hav, til signing for folk og skute, og alle i dette landet. Ja, slik beskriver Jakob Sande fyrlivet her på Skomvær, som på de aller fleste bemannede fyrstasjoner langs hele kysten. Men et døgn på dette legendariske fyret gir noe helt spesielt. Og magisk. Tårnet på Skomvær ble skrudd sammen sommeren 1886, og lyset ble tent i oktober 1887. Oppe i linsehuset finner vi en imponerende fyrlinse, produsert i Paris for 125 år siden. Og selv om den fikk noen kulehull under krigen, så fremstår den som et 3 meter høyt kunstverk av prismer og støpejern. Og den sviver og går den dag i dag, og sender sine lysglimt utover Røsthavet og Vestfjorden. Thank you.
English. Welcome to the kingdom of Neptune. Welcome to the kingdom of Neptune. Welcome to the kingdom of Neptune. Nå gjønner det nesten like mye i pannen dine som du gjør ut på Vestfjorden. Dans nesten. Ikke fullt så galt er det nå, men... Er det ikke litt vanskelig å arbeide under sånne forhold? Nei. Men så lenge vi setter kjelene fast på ovnen og står godt, det ser ingen. Det kan være litt problemer med hvert, vet du, for å få... Men det er ikke noe som betyr noe i alle fall. Vi har en liten guling, men klarer dere å lage mat når det er storm? Ja, vi er nødt til å lage, enten vi vil eller ikke. Vi må jo ha matgjesten egentlig. Det er godt vær i dårlig vær. Ja. Helge heter en matros på Midnattssol. Han vokste opp i Raftsundet med fjellene som en mur omkring. Naturen stengte til alle kanter. Det var bare én vei å se, mot Hurtigruteleia. To ganger i døgnet strøk hun tett forbi. Sommersdag brukte ungene ro ut i båt når klokka gikk mot seks og de visste sørgående nærmet seg. De rodde så langt ut i leia som det var råd å ro. Helst litt lenger, så losen på broen måtte bruke fløyta for å rydde vei. Da var dagen reddet for guttetassene. Da rodde de for livet inn mot land, mens skipsfløytas ekko rullet mellom fjellene. Så kom skoddetunge dager. De lekte ned i fjæra. Da stillnet leken brått, de rettet seg og lyttet. Det suste ut på sundet og rumlet fra en skipsmaskin. De ante risset av et svart malt skrog. Hurtigruta på sin vei mot sør. Vintersdag, i mørketiden, var Hurtigruta drøm og eventyr. Sundet lå der dystert og truende. Så kom skipet, lysende som et under i det svarte. Det hendte det var to av dem. Slik speilet lanterner, salongvinduer og runde små ventiler seg i blanke sjøen. Et drømmeslott for unger i en avstengt grend. Var det rart om en og annen kunne fantasere seg ombord?
Ja, området var jo en litt annen stil i 1912 enn det er i dag. Ja, det var en annen tid også. Skikkelig skinnsofa har vi jo på samme siden. Ja da. Det her er jo en haugen førsteklasses rykkesalong. Hvem var det som dro på Fortuna? Hvem er de folkene som sitter der? Ja, på første klasse var det jo da turister. Som da var eneste tydelig med engelskmenn den gangen. Men hjemme så var det jo da den kondisjonerte klasse som det er. Embedsmenn, kjøpmenn, veireier og hva det måtte være. I det akteren på Hurtigruta feie over Risøyhavn, stedet som Richard Witt i sin tid kjøpte, begynner en av de trangeste seilasene på tur nordover, Risøyrenna. I 17 minutter skal midnattssol seile midt i rekka med staken. Dypt under kjølen, 50 cm. Her har svingene på leia navn etter de mange hurtigrutene som har gått seg på grunnen her. Midnattssol er det største skipet som kan passere Nåløya. De som er større må gå ut av skjærs. Så ender det. Den siste svingen er gjort unna, og siste stake driver forbi akterut. Skuta rettes opp, og kursen legges klar Sandnesflua stake. Los og overstyrmann puster ut. 1,5 time til anløp Harstad i morgen tidlig klokka 7.